Anbefalt aldersgrense på denne videoen er 6 år og oppover. Hallo alle sammen, og velkommen tilbake så til en ny episode her på Sundagsmods. Yes, i dag så skal vi jo ta for oss en Zetor. Zetor Proxima 120 heter den traktoren her. Og jeg synes den var såpass tøff, artig sak at jeg tenkte at denne her ville ta meg inn. Ettersom de ser, så er den faktisk ganske vel gjennomført. Så jeg synes den traktoren her var en artig ting å ta med inn. Når vi ser den slik utantil, så jeg vil påstå å si at han er grei, men han trenger litt mer da. Det er veldig slik som base game traktoraten i spillet egentlig. Sammenligner du den med alt som har kommet til mods nå om dagen, så er den et par hakk etter. Men, som sagt, traktoren er suveren for det. Detaljer, som de kan se på det meste. Her er det alt ifra varselklistermerker, bølter til å holde plastikkskjermer, brytere med klistermerker for kose med ko. Godt med arbeidslys, selvsagt bra arbeids- enn baklamper på traktoren. Så her er det vel, oi, beklager, jeg prøvde å komme meg litt lenger frem, men her er det i hvert fall, jeg tror nok dette der er vinduespyleveske. Hengebrems, så har du jo da, skal vi se, 1, 2, 3, 4 dobbeltvirkende uttak, catch tank for oljesøl, oljepåfylling, low hitch, high hitch, PTO'en, ja, det er egentlig det meste. Her er det faktisk påtegnet nivå, det var kult. Så veldig, veldig innenfor. Jeg er ikke sikker på om jeg kjenner at, ja ja, det kan hende at dette er rett, men jeg mener dette er litt feil bakaksling på den. Samre deg da. Men i hvert fall, som de kan se, det meste som de kan trenge, og selvsagt så har den fronthydraulikk og PTO. Det er base game på den. Det er ikke så mye du kan gjøre, men du kan velge alternativ 100, og skal man se hva dette var da. Vi kan gå inn på butikken og se, så får du ikke se at det er ikke så mye å rutte med der når det gjelder innstillingsalternativ. Her er den. Du kan ta den på 120, og så har du 175. Det skal være 175 vi har nå, og den er 170 hester, og 120 er 140 hester. Så, ja. Og her er det andre alternativet da. Lastapparat eller ikke lastapparat. Ferdig pratet med det liksom, så det er ikke så mye å gå på der. Her har vi den med lastapparat. Som de kan se, så er det mye detaljer som går slik at og frem her, med servo og styr og stell. Vi skal snart se under den, og dette er jo et batterikasser. Så, vi kan hoppe opp i doningen med. Når den sitter oppi her, så er det helt greit. Klimaanlegg, radio, høytalere, luftsluser, ja, det meste. Brytere og alt i dashboardet, selvsagt. Så har du brytere for hydraulikk, spaker for hydraulikk, så har du knapp for PTO'en, så har du sigaretttenner og buss. Så pluss at du har girstong og alt dette der da. Jeg tror ikke det er noe animert til pedallappene, men det skal vi finne ut nå. Nei, ingenting. Vi kan ta den oppstarten at en gang til, så kan vi være utenfor traktoren, så skal jeg være helt stille. Jeg synes egentlig det var ganske fin lyd i, nei. Så skal jeg være ærlig. Når de kan se på lasteapparatet her nå, innan til og ut, så ser de ikke om det jeg prater om. Han har veldig flekk base game utseende i lakken sin, for de kan se lasteapparatet med ifra Giants i siden. Akkurat samme opplegge. Det ser slik det er ja, litt pikselert ut, men det går bra. Jeg regner nok med at denne her som er såpass bra mod som den er allerede nå, så vil nok denne her få en god oppdatering. Så, kommer under traktoren. Her er det meste. Her har du forskjelligt ut til aksling, festing til justeringer på trekkarmatten, festing inn i rammen på deg, girkasse, mellomaksling, dieseltank, ganske relativt stor en serie. Så er det noen filter,
på dem her og der. Motor animera gutt inn i ramma, her er det ikke noe tull. Samre med lasteapparatsramma med animera gutt inn. Bra forstilling. Jeg ser ikke helt herifra om det er noe kryss der, men det kan vi finne ut ord. Så er det selvsagt dette her med frontydraulikken. Den er med veldig bra tillaget. Så overalt så er det en fin traktor, både med over og under. Skal vi se, det var den her grava der som ikke er helt god. Jeg synes den er kul da. Dere vet jo, jeg liker jo Seitor, så jeg synes det er bare kjempetopp at det faktisk kommer en slik modder da. Så denne her er så langt, så er den innenfor på min anbefalingsliste da. Skal vi se. Jo da, det er kryss, men det var så mørkt der at dette kommer de kan ikke til å se. De kan få titte på det når de kan få lastet den i modden selv. Beklager. Det har jeg glemt. Det er faktisk passasjersete her også. Verktøykasse. Er det noe mer jeg har gått glipp da? Nei. Ser ikke slik ut. Det ser ut som jeg har dekket det meste. Beklager. Jeg ble bare litt kastet av sporet, for det begynte å bli en rar lyd, og det var faktisk rattet mitt. G29, som drev å tulle. Men, lys. Kan vi sette på vanlig kjørelys? Det er der. Veldig fine, så der er lampe uten der. Det synes jeg var kule. Selv sagt, bra lys. Arbeidslys bak, lyset gøtt opp, selv om det er lyst ute. Det er positivt. Vi skal se inn i hytta etterpå, om det blir noe ekstra med lys der. Skal vi se fremover. Og samre der. Knallbra lys. Skal vi jagge med ta, skal vi se blinklys venstre. Fungerer flott foran og bak. Høyre, bak og foran, fungerer. Dette der var jo kjempeknall. Varselblink, to støkk på taket, roterende, fungerer knall. Skal vi slå til lyset? Skal vi slå på innatt? Nei. Faktisk så fungerer ikke lys på noe innvendig. Kanskje her? Nei, det var det ikke, for der gikk jeg tilbake og satt på kjørelys, ja. Men det kan være at de ikke ser det. Det kan faktisk være at det blir annerledes når det blir mørkt. Så da skal vi ikke stå her og henge. Men vi skal komme oss av gårde. Skal vi komme oss opp igjennom, og skal vi se hvordan denne traktoren går da. Om det er noe futt og fart inn. Det var det ikke. Man går i 25 km i timen. Det blir en lang tur for å komme seg på gården, rett og slett. Så vi kan da ta kjøringen litt av stund etter vei, så kan vi da ta en liten titt på denne traktoren. Altså, det med fart er ikke noe å bry seg om. Hvis det er slik at de kan vil, så kan de ikke gå inn og redigere XML-filer på traktoren. Og da kan de jo faktisk få hvor slags fart de kan vil selv. Jeg har sagt dette lenge. Jeg legger ikke ut videoer om hvordan de kan gjøre det. Jeg forklarer ikke om det heller ikke hvordan de kan gjøre det, fordi at det kan, i verste fall, så kan du klare å kludde det ganske mye på PC-en din. Så derfor så har jeg heller den der at skal ikke han finne ut av det, så må ikke han bare søke eller spørre noen andre. Ikke spørre meg. Det er mange som sier at det er tåpelig at de gjør det slik, men dette er på grunn til å jeg vil ikke bare den de kan anklage og komme tilbake og slå til for at de kan ødelegge PC-en en et eller annet. Så derfor så forholder jeg meg det på den måten. Så når de ikke ser det ene at på, når vi ser teken min i noen serie, og de ikke ser det ene at da, så vil nok denne traktoren ha annen fart enn 25 km i timen. Da kan det nok hende han går inn 45-50 kanskje, men for så. Det finner vi ut. Så, dette her bringer vi over til det, at det blir for langt å kjøre. Så jeg skal ta oss og kjøre resterene som står at, og så bare se oss med på hovedgården.
Ja da. Der har de ikke fått den traktoren. Veldig ålreit sak, så de kan få svinge innom hjemmesida, laste den ned, bruke den jevnt og trutt. Og som sagt, skal de ikke ha gjort noen endringer, så må de ikke spørre noen andre, kanskje noen som har peiling på det fra før, eller så må de ikke sette de kan inn i hvordan de kan vil gjøre dette selv. Det er opp til hvor enkelt. Så det, nei men da. Tror vi bare at vi sier det slik, at frem til neste gang så sier jeg takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra!